akkurat så starte en ny konkurranse 3 stund, gutter 15, 17, 18, 19 og med en senior. Det en deltaker I hver klasse. Kan følgende komme frem til premieutdeling, 200 meter, jente 13 år, Mari Solvang Bryning, Andrea Lebe, Maria Skjeldal, Ingrid Nilsen Hagen. Og det 18-åring Gustav Kolderås, og Lina Mertum har et av deltidsmer, og det skal beste på mellom alle andre distans I klassen sin I 2012. Han på toppen av årsmeste statistikken både på 800 meter og 500 meter.